En bedre og tryggere reisehverdag for folk flest, det er målet i statsbudsjettet som vi nå har lagt frem. I 2017 så får vi nok et år der samferdsel er en budsjettvinner, rett og slett fordi vi mener det er viktig. Nå er det faktisk sånn at vi vedlikeholder mer enn det som forfaller. Veistandarden blir gradvis litt bedre. Ikke bare i storbyene, men rundt i hele landet. Bevilgningene til Nord-Norge er doblet på veisiden under dagens regjering. For mange er jernbanen en viktig del av reisehverdagen. Derfor bygger vi ut dobbeltspor mange steder for å kunne få høyere fart og økt kapasitet. Det handler om de som pendler inn ut av storbyene. Og det handler for næringslivet om å få mer gods over på jernbanen og stole på at togene går og at ting er i rute. Så satser vi også på at skipsfarten skal ta mer av godstransporten. Derfor har vi nå innført en støtteordning som skal hjelpe litt flere rederi, litt flere transportører, se at de kan få økonomi i å flytte gods over til sjø. Jeg har jo gått til valg på at vi skal kutte bompenger. Vi har foreslått en del tiltak i Stortinget allerede. Noe har vi fått flertall for, som betyr at vi fjerner bompenger på en 7-8 strekninger. Andre steder som har redusert takstene. Vi ser at det gir en effekt. Men vi har også tapt en del saker. Forslag der regjeringen har ønsket å fjerne enda mer bompenger, men der Stortinget har sagt nei. Vi gir oss likevel ikke, og i budsjettet for 2017 så foreslår vi å redusere bompengetakster med en halv milliard kroner. Det betyr at vi kan redusere takstene i bomstasjoner ute utenfor byene med rundt 10%. Regjeringen er opptatt av å hjelpe byene i å utvikle bedre kollektivløsninger. Og det løftet skal vi bidra med både i de fire største byene med å ta de store investeringene, men også i de mellomstørste byene hvor vi belønner dem når de får flere til å reise med kollektiv. Vi skal ivareta både distriktene, og vi skal ivareta byområdene. Sterk kollektivsatsing, utbygging av veier, utvikling av bredbåndsløsninger som gjør at alle er koblet opp på telekommunikasjonsnettet med fiber. Det er noen av målsettingene som er kommet ett skritt nærmere i det budsjettet vi har lagt frem. Nå får vi både bygge nytt, og vi får vedlikeholdt. Det kommer alle deler av landet vårt til gode, og det er jeg veldig stolt av.